Hello. Ja, hallo. Nå. En early morning episode der. En early morning episode klokka 8 på kvelden. Ja. Hello. Hodet lager samme lyden. Begge to bare. Hvorfor de her? For dem skal være ekle. Kjøp pøs og lov. Han der. Åja, han har dettene han. Men du kan hoppe stå på han. Ja. Du kan igjen, men han kommer til dettene, og så må han hoppe igjen, og så må du hoppe av. Hva skal du? Her kan han bare gå på stiget. Sånn der. Gikk det bra der, eller? Så er det, åja. Så kommer du bare hit, ja. Det var jo mye vits. Hæ? Jeg har bare gått rundt. What? Har vi gått forbi nå, da? Er det at du skal gå til venstre? Det er en kist. Vi skal gå rundt. Hæ? Det er jo en kist, da. Ja, ja, ja. Men du må sikkert gå... Ikke til litt burp. Hæ? Den veien, ja. Den veien, ja. Og så opp her, og så ned der, og så borti, og så over. Ja, det er det. Så rundt. Kommer en snarbeid, det er greien der, da. Ja. Det vi brukte en... Ja. Jeg tror jeg vet hvor... Ja. Bare fortsatt i det der. Åja, jo, nå kommer jeg på hvor vi skal. Da er det rasende sammen. Ja, ja. Kulle bønder. Nei, faen, jeg må jo ha... Kulle bønder, mange gønner. Kulle bønder. Mange gønner. Mange grunner. Mange kjøper grunner. Freedom of speech. Freedom of view. We have a right to bear arms. And a right. I need a right to keep my heritage, yo. Yes, I want to teach my kids how to shoot reindeer with a handgun, you know. There's a bunch of liberals living down the street. I need to protect my family from reindeer. My grandfather didn't fight for his right for nothing, man. I'm gonna tell you. I want to stab an American flag in someone's heart if I want to, you know? Yeah. Human rights, you know? It's my right as an American citizen to plant the flag in my enemy's hearts. Yeah, bro. Pass their hearts, stop the blood flowing. Ooh. Stop checking about something. Yep. Stop the liberal movement as far as it goes. Peter Dinklage har en nei. Et problem med Game of Thrones-kalenderen. Hva da? Shortest month and you select me, this will not be forgotten. Det var ganske bra, egentlig. Februar. Nei! Odin, du må stå så nærme! Goddammit! Odin, hvis du skjer... Odin, hvis du tenker på ekte, så kommer det noen hender du begynner å tafse på deg. Går du nærmere hendene? Den stod og slo på den andre enn, og så tenkte jeg sånn åh, her er det sikkert foran meg, og så bare... Det gikk et par skritt nærmere. Gjorde jeg? Ja. Ja. Det skulle du ikke gjort. Åpenbart skulle du ikke gjort det, vet du. Herregud, Odin! My favorite enemy! Vil du ha hjelp på det? Nei, jeg vet jo hva jeg skal gjøre for noe, det er bare... Jo, jo. De pikslene mellom meg og enemiesen, det... De er ganske glefsatt, den der. It's a hair between! Jeg visste dumt at det fantes sånn... pistolreke. Som har en sånn klipetang som en lukker så fort at det... smeller og flyger avgår i luftboble, liksom. Ikke ærlig. Sykt... Oh, goddammit! Ikke gå nærmere. De lager en lyd som er... Men hvis jeg står i ro, så spanner de jo at med meg også, gjør de det? Nei. Det er det at du går nærmere akkurat når den spåner som er problemet. Men det står jo og slår på hjemme, så spåner den fyr opp. Med en gang... Nei, nei, du går nærmere. Jo, men så du ikke at jeg stod og slo på en fyr da? Jo, du stod og slo på en fyr, og så gikk du nærmere akkurat når den... For å slå på han, ja. Ja, men du må ikke gjøre det. Du må vente til den kommer til deg. Nå står du jo. Det funket dårlig. Det gjorde det. Ja, ja, ja. Med en gang den begynner å spåne, så burde du faktisk ikke gå, fordi at du har ikke så mye rom å bevege deg på, liksom. Du blir fort fanget, det er det som er dumt. Ja. Hadde det vært et åpent rom, så hadde det vært greit. Men... i den plassen der, så burde du egentlig bare stå i ro og vente på at de kommer til deg. Ja.
Da skal jeg gjøre det. Da stiller jeg meg her. Så. Ja. Så. Jeg hadde med vilje latt være å kikke på skjermen mens du dealet med det der. For at du ikke skulle sitte og være sånn. Å nei. Mm. Ja, jeg måtte bare sitte og backseat game med Odin litt. Yes. Backseat game med Odin Rasmus. Det er også sånn gammel jingle jeg laget. Eller ja. Ikke spilt inn, men laget i hodet liksom. Making things in your head. Right before you go to bed. Du aner ikke hvor mange ganger har skjedd. Men for å komme opp og her da. Ja, men du gjør det, Odin. Gå til venstre. Det var det så. Hopp over klappen der. Nice. Ok. Bling, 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 ding. Åh, dere melodien her, altså, kommer ikke unna den. Oh. Den er litt sånn... Uff. Det er så dårlig gjort det, ja. Skal jeg prate med henne, eller skal du... Nei, bare dritt, ja. Skjøyt inn hit. Han sier bare sånn, good job getting here. Så vet du, Odin. Nå! Bosskill. Batteriet er snart tomt. Batterier? Jo, jo. Det var faen ikke! Hvor faen er jeg i det? Det var... Skitlag. Men... Ja, vi har en nøkkel. Hva er smart? Eller jeg antar at det er fjerde av vi trenger. Jeg vet ikke hva som dukker opp en gang, så... Hva er best å bruke mot han? Åja, her må vi sikkert... Her. Skal du trekke den og dreie den opp eller sånn? Bombe? Jeg vet ikke. Det kan gå. Et eller annet hjemme sier at du skal trekke den. Plukke den opp over. Ok. Men jeg er ikke helt sikker, ja. Vi kan prøve. Dungelig litt. Husker ikke den der hele folk. Det skal det, ja. Yes. Så må du kaste den og slå på den. En chill type. Det er jo den gjør. Det er faktisk ganske vanskelig å spille, da. Det er det. Oh! Mulig at det er just er lettere å begynne med. Det er noen vanskelige ting der, husker jeg. Men det her er liksom litt mer konstant. Så i lange dungeons så blir det litt slitsomt til fiendene. Oh! Fucker deg så jævlig hardt hele tiden. Jeg vil ha stått på midten. Nei, ok, du nådde den. Oh, nice. Yeah! Good job. Hey, oh! Eller good job, som vi har venner av den grunnen jeg pleide å ha sagt en del gang. Det er ikke bare vi som har sagt det, da. Good job. Så det er en sånn veldig tydelig sånn dirt måte å snart just go up, I guess. Akta her. En job er sånn typisk sånn... Hæ? Hør på derp. Kan du ha vært her? Mm. Jo, men du har vært på midten før. Ikke på herre siden. Åh, jeg skulle hoppe. Yeah, men jeg ville ha fortsatt bort først. Mm. Bare for å sjekke om det er noe sånn tisj-tisj bort der. Mm. Whoop! Ja, det hoppet han selv. Gjorde han? Ja. Ja vel. Ja, ja, det var det jeg... Hva er det her da? Skal vi... Chance of it? Gå tilbake. Og se hva som er der. Kanskje gå til å løfte ut dem? Dem der? Hva? Ikke dem, nei. Nei, nei. Never. Never. Ja, ja det der er sånn automatisk. Det er jo like greit altså, at du slår på dettene, liksom. Mm. Ja. Det var litt rart at de velger at det skal gå til dettene mange plasser, men ikke akkurat der. Mm. Det er her borte bossen. Ja. Ja vel. Ja, nå var det dettene i hølet da. Ok, go to the hull. Du, du, du. Hule hølet. Du, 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 du. Det er kaldt igjen av bossen min i 17-åringen. Ja. Hva da? Hulehøle. Jeg putta ut en marker der, husker jeg. Ja, jeg glemmer jo at vi
Vi har spilt Subnautica, men det er jo ikke på kanalen. Mm. Fordi det spiller vi bare... Oi! Action. Nei... Hæ? Det var dumt. Åh, det går til å dytte på den der, sikkert. Ja. Da må jeg hele veien ut. Mm. Back to the start of the level. Yes. Av og til er lærdom av kjip. Du må learn. Og hang helt. Ja. Må liksom hele veien ut. Ja. Mm. Og det må vi uansett for bosskampen her. Nei, vent litt. Gå... Ja, mens det første er da. Gå opp et rom. Du må jo det uansett. Ikke nødvendigvis når vi har aktivert en teleporter. Du har helt rett, Rasmus. Eller du kan jo gå ned nå når du er ferdig med krokironen i vann dine. Mm. Hva er det du ville opp et rom for? Sånn, bare for å sjekke om den var der, liksom. Bare gå ned. Ja. Den er vel som oftest der. Mm. For starten? Mm. Det var bare første levelen, men ikke bare av en eller annen grunn. Det er to rom lenger inn, ja, eller sånn. Mm. Så er det ikke så farlig. Grunnen til at jeg foreslo det var bare fordi at jeg husker at det første rommet var litt sånn smalt. Så kanskje det var en av grunnene. Ja. Jeg vet hva er det en god grunn det gjelder, da. Det er vel da, jo. Det er vel å gå rundt der, og så er vel en av dem øverste der, tenker jeg. Og det går ikke an til å dreie den til seg? Nei. Var det dumt? Nei. Sikker? Ja. Nei. Jeg tror det var ganske dumt, eller? Det var kanskje dumt, ja. Kan ikke utnå noen av de tre under der, da? Jo, men det tror du kanskje. Jo, vent, det kan... Du, prøv å dytte en av de tingene ut i det svarte. Ikke den der på? Ja. Mm. Der er det, da kan jeg hoppe over. Sånn, nå kan du gå tilbake til bossen. Og så blir det boss. Ned her? Ja. Så vi tar bossen i episoden her da, altså. Runder vi av og kommer tilbake en dag der vi er litt mer i form. Sånn. Så kan du hoppe dit, og så hoppe dit, og dit, og dit, og ned. Så kan du ta bossen, og så husker jeg ikke hvordan bossen ser ut, men kanskje det er denne planten. Det er sikkert. Nei, vent, det er en moffe. Det er en av dem som ikke er i første spiller. Ja. Stemmer. For det her heter jo moth... hva heter det? Poison Moth Slayer? Ja. Mothballs. Ok. Nice. Møllkule. The game. The game? Ja, det gjør vi ikke. Ikke her som på en eller annen weird måte kan være dritlett hvis du gjør et eller annet rart? Eller tenker jeg banana boss? Åh, kom igjen da. Come on, bitch! Skal jeg bare hoppe på den her nå? Oi. Ja! Slå på han! Åh, come on! What the fuck? Åh, god. Slå på han til den begynner å klikke. Nei, vel. Gi kjør på han, Peter, da. Nei, gjør som du vil, jo. Hva faen? Det gleder jeg bare. Ja, for du fornærmer hølet. Svettet ned i føtteren. Tror du hjertet dukker opp på den ene firkanten? Ja. Det er straks det. Men det gjorde det da. Det gjør litt trist. Yo-yo. Yo-yo, Margarsjau. Nei, jeg har jo mange skjønner det. Ja, det er sant. Gjør da, gjør da. Skulle jeg gjerne fått et hjerte? Neida. Du får det selv. Sånn oppi der så... Masse krist... Krista? Kista, hva skal jeg si?
la inn en R bare fordi... Religion. Så typisk er det vi går nå, så får vi tenke en R da. De har det med nå? Ja. Yep. Pull them up. And pull take the things underneath. Pull them up. Fuck them up! Hi-ho. Hi-ho. Tror du det funker å lage fra oss en Ember Seed der om Møllen kommer til å fære? Åja! Nei... Jeg tror jeg bare... Jeg tror jeg bare... Blander sammen med noen annen. Jeg tror neste gang den lander nå, så vinner du hvis du ikke dør inn i det. Åh! Jinx? Ja. Slå på han! Ok. Får jeg ganske mange slag på starten, da. Det... Bare stå her og hopp frem og tilbake mellom plattformene. Det lurer det, tror jeg. Sånn, ja. Og så må du... Så må du ikke stå der, han damer. Hvordan skal jeg vite at jeg kan gjøre det her, da? Jeg vet ikke, det er sikkert bare for at jeg skjønner banen hans bedre. For jeg klart på en måte å se at den kom til å havne der, men... Jeg skal, okay. skal kanskje ikke klandre for å ikke se det, det er kanskje bare for at jeg har erfaring eller alt. Eller er det at den alltid lander på den midterste siden av plattformen? Nei, jeg vet ikke, altså. Jeg tror den gjør det, så. Det får noe skje nå. Nå lander den der, ja. Ja, den gjør det. Åh, oh, god, nei. Sweet. Så må du snakke andre siden. Siste gang så landet han jo bare der. På midten. Han startet på midten. Ja, det var lykke godt. Det er som en litt kjipere versjon av den der... Hva heter det? Bossen i Tower of Hera. In, into the past. Åh, ja, han, ja. Moldorm. Moldorm, ja. Dytt deg ned. Moldorm er en by verre enn den her, da. Irriterende i alle fall, men altså, hele den her dytter jeg jo ned, da. Mens du mister livet. Ah, goding flankeflunk! Goding flankeflunk. Ah. Flank, flank. Hvordan går det igjen? Jo da, det går bra. Tegner blodtryksmedisin. Det er en fet boss, det er bare at... Litt sånn som du sier i Jack & Dexter, det er noe med hoppinga som er sånn... Litt hårfint. Ja, det, du må nok bli vant med. Oh, ok! Den der var bullshit. Ja, altså, den skal du... Den... Unnskyld den der, for den ville jeg gjort også. Jeg ville ha nok funket opp den, ja. Take the heart. Takk. Heart to heart. Oi, oi, oi! Hopp. Take the hearts. Blue. Der, ja! Endelig. Bossene du spiller her kan dø ganske fort. Det tok litt feil. Hva? Det handler nok om det. Hjertet kom til å havne der, og at du må ta... Ja. Nei, vi er bare dårlige. Vi er bare verst. Er det en 16-bit? Bright sun. Don't look at it. Oops, now you're blind. Åh, det skjer ingenting der, Chris. Ah! Raise a bright sun. Sånn! Fader, la det være på tidlig. Løp. 1, 2, 3, løp fra himmelen. Hva? Takk, Ole Rapp. Jeg har skjønt noen sterke... Jeg drømte om en foss oppe i den sunkende byen. Kanskje den neste essensen er der? Who knows? Finn ut i neste episode! Twan, sterke gamme!